जैसे क्रोध जैसे ये तो कम दिन है जैसे लीकर ना मले सूखे और दर ना मले मर्ज नहीं एक यम तो मर्ज Hello! Oi da, det var også bra. Jeg veldig glad i snop. Spiser snop overalt, spiser snop hos deg, spiser snop hos han og hun og de og kongen til meg. Og så jeg snop opp i himmelen, og der var det snopet til gudene, det beste snopet som finnes. Men det likte de ikke av en eller annen grunn. Så de ødela meg og gjorde meg om til masse små maur. Det derfor maur så glad i snop, sies legenden. Men det i hvert fall historien i Sweet Maps. Det spillet designet av Frank Liu og Jason Lin. Spillet vanvittig bra produsert, som du ser. Det skikkelig tykk papp, det skikkelig flotte figurer, flotte farger, så produksjonen top notch. Og det kommer en pose som du bruker en gang i spillet, og så legger du den vekk. Hva dette for et spill? Så, vi har startspillet først og fremst. Han går da til den personen der. Og så tar alle og trekker fra posen, den posen her. 8 tilfeldige søtsaker som du legger der på brettet foran deg. Og så skal du bruke disse her, det du ser foran skjermen her nå, til å velge verdien på de forskjellige søtsakerne. Du ønsker å holde en lav verdi på de du får mest av. Du kommer til å ende opp med mest sannsynlig 8 søtsaker på slutten, og de du har mest av vil du ha en lav verdi på, for du har ikke lyst til å komme på toppen her. Spillet slutter når en spiller kommer til 100 poeng, eller etter 3 runder, og den som kommer på 100 poeng taper. Du ønsker å komme lavt. Så ja, det frister veldig med snop, men du har ikke lyst å bli den som spiser mest snop, for da blir gudene sinnet. Men hvis du får mest poeng noen ganger, så kan du få en liten fordel også her i disse bygningene. Veldig fine bygninger forresten også. Så det kan lønne seg å få litt poeng av og til, bare for å få en liten fordel til neste runde, men bare kanskje. Her har du de forskjellige varene, og den verdien du har valgt, som skal tilpasse, eller høre til den varen, eller snøtsaken. Så, hvis du tror den er opp med veldig mange rosa, i slutten her, så tar du rosa som lavt, 1. Hvis du tror du er opp med ingen rosa, så tar du heller 5-åren på rosa. Og dette her, er det jo kun du som vet. Alle andre ser jo bare baksiden av disse markørene her. Vel, spillet er ganske enkelt da. Du har to skåler her. Dette er den skålen du tilbyr, og det er den skålen den er opp med. Denne skålen her kan du som regel ikke røre, med mindre du har en bygning som tillater det. Men dette meg da. På min tur så velger jeg en snop, og en annen spiller, og så bytter jeg snop. Så da legger jeg snopet i vekk, det legger jeg i den grønne skålen. Og så tar jeg en annen type snop, ikke den samme, så jeg tar den rød, og legger i min skål der. Så den låst. Så det min tur. Det andre jeg kunne gjort, det å bytte snop i midten her, eller den her, med en i midten. Sånn. Og da legger jeg tilbake igjen til samme skål. Så da har jeg endret markedet her, og da skal jeg forklare senere hvorfor jeg har lyst til å gjøre det. Men det var ikke det jeg gjorde. Jeg bytter... Oi, nå gjør jeg litt feil. Men jeg bytter da den med den. Sånn. Og så det neste spillers tur. Spillet slutter, eller runden slutter, når en spiller tom her på den skålen her. Så det kan være at en spiller har mer her enn en annen, for det... En spiller enda tom, og da har de andre ikke tom enda, så da beholder de sånn, og da legger de resten over dit. Nå spiller jeg ferdig, eller runder ferdig, for å selge poengene sine. Så da har du ingen kontroll på det du ender opp med i slutten. Så du ønsker å være den som avslutter spillet, eller avslutter runden. Runden ferdig, du har dette. Ok, du endte opp med en grønn, den var da verdisatt til 3. Da sjekker du grønn mot markedet, ingenting. Så 1 gange 3, det 3. 3 poeng til deg. Du grønn, sier deg. 1, 2, 3. Så tar vi rosa. 5. Oi da. Det 1, 2, 3, 4 rosa. Så
Så 4 ganger 5, da fikk du 20 poeng. Det var ikke fullt så bra. Sånn. Rosa. Så tar vi den brune. Den hadde vi på 4. Ja, det ikke verst. Ah, det 2 av de. Uff da. 8 poeng til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så det den hvite her. Det 2 av de. Ingen i markedet. Så det 2 ganger 2. 4. 1, 2, 3, 4. Og til slutt den røde. 1 poeng. Ingenting i markedet, så bare 1 poeng. 36 poeng denne runden. Det var ikke det beste. Det var litt for mye egentlig. Veldig uheldig å få 4 ganger 5 på den. Det var en smalt skikkelig. Men det var en gamble i begynnelsen. Men da ser vi, du leder jo. Det var ikke så bra. Men som for, du får en liten fordel av å lede. Du har 36 poeng. Og det vil si at du kan velge blant alle disse bygningene. Så her butikkene, de har forskjellige handlinger. Og forskjellige verdier her. Så hvis jeg fikk 31 poeng eller mer denne runden, så kan jeg velge blant disse. Jeg velger først, jeg kan velge blant alle disse her, for det har mer enn 17, mer enn 19 og mer enn 22, ja. Jeg kan velge en av disse helt fritt, og jeg velger først. Så det min lille trøst da, for å få litt for mange poeng. Og effektene veldig forskjellige. Du ser, de påvirker hvilke poeng du har, eller hvilke kurver du har satt opp. Det vil si, du kan endre på disse. Det veldig bra. Du ser at, oi, du endte opp med mange rosa, da kan du bytte rosa til en lavere verdi i stedet for en 3, for eksempel. Her kan du unngå å telle markedet. Her kan du bytte din med en annen spillers en annen spillers sin skål. Her kan du bytte mellom skål og bolla, det er jo veldig bra, din egen da. Altså, det er veldig mange gode effekter her. Og så skal neste man velge, som er på poengstigen, avhengig av hvor mange poeng de fikk denne runden. Og det Sweet House. Jeg vet ikke helt om tilgjengeligheten for den her i Norge eller i hele tatt egentlig. For den her fikk jeg tak i Essen i fjor. Spillet liker jeg, det kjekt. Men det så voldsomt overprodusert. Jeg mener, du har en startspillemarkør som så svær, vet du. Skulle gjerne hatt en banan for å vise skala, men det bare stort. Og komponentene tjukke og fine, og grafikken god, og altså. Og den posen her du bruker første gang i spillet, og ferdig med den etterpå. Det et voldsomt bra produsert spill, og litt bedre produsert enn det burde være i forhold til hvor tungt spill er. Det et veldig lett spill, lett å komme inn i, lett å spille, og det kjekt å spille også. Det gøy å prøve å ha minst poeng av noe, og drive å bytte med andre spillere, og det ingenting de kan gjøre med det, med mindre de har en butikk underveis da. Så det funker veldig fint det spillet her, og jeg liker det godt. Det ikke så mye mer å si om spillet. Du har sett videoen, du kjenner hvordan du kan spille det. Du bare bytter med andre spillere, og du gambler litt med å legge disse markørene her på riktig plass i begynnelsen, utifra det du har. Neste runde begynner helt likt. Du bare overfører alt fra bollen din til skålen din, og så legger du disse her på nytt igjen, basert på det du vet. Og kanskje det blir litt sånn her. Ok, siden de gjorde det forrige runde, så tror jeg de gjør sånn denne runden, og så jeg vet at du vet opplegg, men litt minimalt med det, men det kjekt. Det det. Jeg har ikke opplevd at noen har fått 100 poeng før det har gått 3 runder, men det gjenstår å se. Jeg liker effektene på bygningene. Jeg har også noen bonusbygninger som jeg fikk sånn promo, som også er morsomme. De hjelper rett og slett bare til å balansere litt, at den som leder ikke skal få alt for stort forsprang, for det er ikke bra å få forsprang i spillet her. Mindre du vil ha en butikk til neste runde, men da har du på en måte fått mest poeng allerede, så balanse gang da. Ja, det er i hvert fall et tommel opp spill for meg. Veldig kjekt. Ikke noe sånn super, super bra, men jeg liker det veldig godt, så jeg spiller gjerne. Ok, Sweet House, anbefaling, jepp. Takk for at du så på denne episoden av Brettspill Takas. Jeg håper å se det igjen. Og som vanlig, vennlig sjekke innom min Patreon-konto og se hvordan du kan stemme frem hvilke spill jeg skal anmelde i fremtiden, eller bare gi meg økonomisk støtte. Det setter jeg veldig stor pris på. Ok, snakkes. Hei da.